Hei, mitt navn Ann-Bjørg Lien. Jeg folkmusiker og PhD-stipendiat på Fakultet for kunstfag på Universitetet i Agder. Dette populærmusikkstudiet på universitetet et spennende miljø. Det en bredde som går fra laptop til worldmusikk og folkmusikk. Og det gjør at det blir spennende debatter og diskusjoner, og de musikalske sjangergrensene blir flyttet på. Og det som spennende med dette studiet og det miljøet, at du bygger bru mellom den tause kunnskapen i det utøvende feltet til den vitenskapelige kunnskapsforståelsen og teorien.